Jeg lurer på hvilken nabo vi har. De kan ikke vite hvem vi er heller. Nei, jeg tror ikke vi er så veldig vanskelig å gjennomskue. Ja, vet ikke det. De kan ikke vite noe. Nei, du fin. Vi har altså fått et nytt ansikt her I dag. Så egentlig det litt sånn Håvard, det. Det litt sånn Håvard-vibba. Nei, jeg tror Henrik da. For meg så du en Kristian med CH. Ja, vet du hva det Hallo? Det en dag vært da. Jo. Har du tjent byggebaks? Så det. Skal bli far. Føler du deg klar for en sånn oppgave? Ja. Så det der. Hva gjør det? Det bra. Ja. Herregud, Henrik, du 35 år gammel! Jeg vil at det skal være bra. At det her... At det her skal fungere. Ja, hvordan har du tenkt at det skal fungere, da? Det her... Og det her...